arbeidet her over en grand liv. Velkommen. Han kommer fra ungdomslaget Ivar Åsen. Han har vel flyttet til Sunnmøre, ikke det? Ja. Så vi har fått en stor spillmann fra Sunnmøre Ekstra. Det er eksport fra Valdres, ikke det? Vi finner det beste derifra. Han skal spille en som heter Krosshaugen en Halling. Og så har vi en som heter Trumfen. Det er Trumfen av Strond. Ja, en Trumf, ja. Ja, ja. Det er en springer etter Torleif Bolstad. Med flere stoler her. Vær så god.